A går over til B på denne måten, så en prosentvise endringer, så prosentvis endring, altså prosentvis endring, lik B minus A delt på A gange 100%. Dette prosentvis endring, og det vi kan ha som en liten huskeregel følgende. Det det at B-en her, det vår nye verdi om du vil. Så dette her gammel. Hvis vi sier GML her da, bare for veldig kort versjon. Så det kan dere gjøre at A-en, det gammel verdi, mens B en ny verdi. Så dette gammel går over til ny. Og hvis vi har en sånn situasjon at vi har gammel verdi til ny verdi og skal vise prosentvis endring, så det her det samme som ny minus gammel delt på gammel. Så det vi skal dele på her og sammenligne med her, det den gamle verdien. Den opprinnelige verdien, grunnverdien om du vil. Og litt analogt da, med den oppgave vi hadde i forrige time, så var også det datamaskinen i forrige time egentlig kostet, var 54 000. Det var grunnbeløpet. Og hvis vi skal regne prosentvis endring av ting, så må vi sammenligne med noe. Sammenligne med hva? Jo, vi sammenligner med grunnbeløpet, det opprinnelig var, altså den gamle verdien. Så det ny minus gammel, delt på gammel, så det gammel nede i kjelleren. Og akkurat dette der har jeg faktisk også et bilde av, da, ser dere på i kompendiet, side 72. Men la oss regne et eksempel på det, for det blir fort teoretisk dette her, så la oss ta et eksempel hentet fra makroøkonomi, som et fag dere, mange av dere vil få senere. Men det her med prosentvis endring, det gjelder jo i alle fag, så det like aktuelt for logistikere, som økonomer, som sportsmanagement folk, for ikke snakke om sykepleiere. Så la oss se på det. I makroøkonomi lærer man at konsumprisindeksen KPI, og la oss si at den konsumprisindeksen i år 10 for eksempel 150. Det en indeks som vi skal en størrelse som dere vil lære om mer om i makroøkonomi, så vi tar ikke den økonomiske delen her, vi tar bare det algebraiske. Men ved et la oss si år 10 så den 150. Og året etterpå, KPI, året etterpå, altså år 11, så 165. Og da oppgaven, hvor mye den prosentvise endringen? Hvor mye den prosentvise endringen? Det oppgaven. Side 73. Hvor mye den prosentvise endringen når vi starter på 150 og ender opp i 165? Og da vil jeg starte med spørsmålet, en prosentvis endring, kan det være positivt og negativt? Eller kan det bare være positivt? Begge deler, ja. Det avhengig av om dette her blir større eller mindre. Og før vi helt tatt regner på noe, dette her, forventer du at den prosentvise endringen her positiv eller negativ? Du forventer at den positiv, ja. Hvorfor forventer du at den positiv når vi går fra år 10 til 11? Hvorfor forventer du da at det positivt? Fordi at KPI-en stiger, ja.
Den stiger, og da det positiv endring. Den øker. Så det det vi forventer. Så da tar vi løsningen. Det prosentvis endring. Det lik. Og da bruker vi dette her da, som står ny minus gammel, delt på gammel. Og det altså KPI 11 minus KPI 10 delt på KPI 10 gange 100%. Ok, KPI 11, denne 165 minus KPI 10 som 150 minus KPI 10 som den gamle verdien, altså startverdien, grunnbeløpet om du vil 150. Setter vi inn det i kalkis og får 10%. Så dette her positivt, sånn som vi forventet, fordi at KPI-en øker. Legg merke til en ting her i forhold til føring. Det her mange av dere som kommer til å gjøre feil, og jeg tror mange av dere kommer til å sovne nå i side, men dere kommer til å få en del trekk for det. Så følg med det jeg sier nå, for jeg tror at mange kommer til å få trekk, både på øvinger og kanskje også på eksamen. Mange går derifra og rett dit og setter inn tall, og manipulerer bare med tall. Og som vi så på den renteformelen i forrige oppgave, så ikke det alltid så lurt. For hvis du gjør en liten feil her, så det ikke så enkelt å forstå hvordan du har tenkt bestandig. Men hvis du først starter med en formel, og starter med bokstaver, og deretter tall, og så til slutt svar, så det måten å angripe oppgaver generelt på. Det veldig sjelden du starter med et eller annet lik, og så rett på sak og rett på tall. Skriv gjerne mellomregning med formel først, for her jo den formelen vi bruker. Men ikke A og B, da. Her var det jo KPI. Men det jo den formelen vi bruker. Denne formelen her. Så setter vi inn bokstavene først, hva som relevant for vår sammenheng, i dette tilfellet KPI, og deretter tall, og deretter kalkis. Altså, de tre stegene her gjelder egentlig alltid. Formel. Og da vil jeg si bokstav. Bokstavformel. Og så det tall, og så det kalkis. Så tre steger her, de følger du ikke alltid, men nesten alltid. Formel, tall, kalkis. Ikke gå rett på tall. Ok, spørsmål til prosentvis endring. Hvis ikke, så går vi videre til funksjoner. Det kapittel 2. Funksjoner. Side 75. Og da, det her mye repetisjon, slik at vi skal gå relativt raskt frem, og gå liksom det som faktisk nytt, for dette en linjær funksjon, AX pluss AX plus B. Det altså en rett linje, der A og B konstanta. Og det her eksempel på rette linjer, og det vi skal gjøre nå, som tar litt tid, det faktisk plotting. Og der har jeg plottet alle de figurene der på ett brett, og det rette linjer.
Og da det understreker det faktum at hvis vi ser på den rosa R-en som denne her, det altså denne formelen. Og der har jeg skrevet 0 ganger x bare for å understreke det faktum at det har null stigningstall. Stigningstallet null, derfor så den her lik flat. Så hvis vi tar den her som litt mer vanlig enn da, den ser vi at det har stigningstall minus 2, den grønne, så den går nedover. Den har negativ stigningstall. Og da spør jeg, for hvilken verdi skjer den grønne linja y-aksen? For hvilken verdi skjer den grønne linja y-aksen? Ja? Minus 4, ja. Kunne du ha sett det, det ser du jo bare ved å bruke stirremetoden her, og se på grafen. Man kunne jo ha sett det bare ved å se på ligninga. En gang til. Konstanten, ja. Hvilken av dem? For det er to stykker av dem. Det ene er minus 2, og det andre er minus 4. I formelen er det ax minus b, b. Ja, og dette er b, som er minus 4 her nå. Så det tallet der, det er det samme som tallet der, det er rett. Og vi ser også det tallet foran der, minus 2, det sier noe om hva for noe? Stigningstallet. Husker dere det andre litt hverdagslige ordet vi hadde for stigning? Bratthet, ja. Stemmer. Det er et mål på bratthet, hvor bratt det er. Og en flat linje, den har null bratthet. Så denne her som er flat, den har null bratthet, derfor er den koeffisienten foran der null. Så koeffisienten foran der, det er et mål på bratthet på den linja vi ser på, AX pluss B, en lineær linje. Og så det vi har sagt nå, det vi har sagt her, at den B-en her, det er der vi skjærer y-aksen. Og A-en her, det er altså stigningstallet til linja. Så går vi på side 78, og da skal vi plotte den der. Og jeg har lyst til å gjøre det, for å, selv om det er en enkel funksjon, så har jeg lyst til å gjøre det sammen med dere for å vise at vi er nødd når vi får bli bedt om det. Vi har altså f av x, eksempel, side 78, så kan vi ha plotte funksjon, ta oppgitt funksjon f av x er lik 2x minus 1, og da skal vi plotte den der, og vi skal finne stigningstallet og finne ut når den skjer y-aksen. Når dere på eksamen, når dere på øvinga får i oppgave å plotte en funksjon, da må dere, og det er ikke noe unntak i vårt kurs i hvert fall, lage en verditabell. Og en verditabell, den kan for eksempel se sånn ut, der vi skriver da de x-ene vi er interessert i å se på, og de tilhørende y-ene. Og la oss for eksempel velge 0, 0,5, 1, 1,5, og til slutt 2. Så disse x-ene, de velger vi ut fra et hensiktsmessighetshensyn. Så hvis vi får beskjed om å plotte en figur inn i et visst intervall, for eksempel fra 0 til 2, eller fra et annet intervall, så må vi velge hensiktsmessige verdier i det intervallet. Og da må vi regne ut da. Det kan vi ta litt på strak arm. Når x er lik 0, hva er y-verdien da, altså funksjonsverdien, når x er lik 0? Så da blir det x lik 0 her, så blir funksjonsverdien
minus 1, ja. Så 0,5, når x er 0,5, så får vi 2 ganger 0,5, som er 1 minus 1, som totalt blir 0, ja, riktig. Så opptar vi 1. 2 ganger 1 er 2, minus 1 er 1. 1,5 ganger 2 er 3, minus 1. Og 2 ganger 2 er 4, minus 1. Så kommer kanskje det vanskeligste, og det er å tegne en figur som har de rette aksene, slik at vi ikke kommer helt skjevt ut. Og da ser vi at ok, vi er liksom i første kvadrant, for det her kalles første kvadrant, det der kalles andre kvadrant, dette kalles tredje kvadrant, og dette kalles fjerde kvadrant. Så vi deler inn en akse i 1, 2, 3, 4 firkanter, om du vil. Der dette her er første, andre, tredje og fjerde. Og vi ser at vår linje, den lever sitt liv i hovedsak her, så derfor så la oss finne koordinataksene slik at vi ikke kommer utenfor arket. Så sånn utenfor algeproblematikk, det tror jeg dere kommer til å merke når vi skal begynne å gjøre øvinger. Og jeg har utenfor tavleproblematikk. Men la oss prøve. Sånn, x og f av x, funksjonsverdien. Og så spørsmålet 1, 2, 3. Ja, det var litt for tett her. Jeg tror vi skal ta den litt større. Og der ser vi et problem da. 1, 2, 3. Jeg vil tro vi gjør det sånn, jeg. Og så har vi her 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og da blir det minus 1, minus 2 og minus 1. Så starter vi. Da har vi laget koordinatsystemet. Og vi har forholdt oss til utenfor tavle eller utenfor arkeproblem, og håper at det ordner seg. Når x er 0, da er vi der. Når x er 0, da er vi der. Og hva er y'en da? Minus 1. Og der har vi en. Og når vi er en halv, da er vi på midten her. Og halv, det er da er y-verdien 0. Og så har vi når x-en lik 1 der nå. Da er også y-verdien lik 1. Så det var der. Så cirka. Og så 1,5. Det blir jo cirka her. Der er vi 1,5. Og da er y-verdien 2. Cirka der. Og på 2. Nei, på 2, ja. Når x-verdien er 2, da er vi her. Da er y-verdien 3. Så skal jeg prøve på frihånd, og det er ikke så enkelt. Vi visste jo at linjal, så kunne jeg gjort det. Men la oss bare prøve. Jeg vet jo at det skal bli en rett linje. Kanskje jeg kan bruke den. Jeg var redd for å bruke den her, sånn at jeg får da avsløre at så prikkene mine kanskje ikke ligger på rett linje. Jo, det var ikke så verst. Sånn. Der har vi funksjonen. F av x er lik 2x minus 1. Og da spør jeg spørsmålet, hvor mange sånne funksjonsverdier må jeg ha minst for å kunne entydig bestemme en rett linje? Trenger jeg 1, 2, 3, 4, 5 stykker som jeg har gjort her? Var det egentlig nødvendig med så mange? Du trenger 2, ja. For det at hvis jeg har 2 punkt, for eksempel det der og det der, da må linja gå gjennom punktet der, da er linja entydig bestemt.
Hvorfor tror dere vi plottet hele fem verdier her da? For å være sikre, ja. For hvis de har gjort en liten regnefeil, så hvis de bare tar to tilfellige punkt, så vil det alltid være rett linje som går mellom de to punktene. Men hvis de har en 4-5 punkt, og ett punkt har kommet hit ut, da sier jeg at her er noe muffens, da vil jeg sjekke det punktet her, for jeg forventer jo at dette her ligger på rett linje. Derfor vil jeg sjekke det punktet her en gang til. Slik at dette er av sikkerhetsmessige grunner, tilfelle vi gjør en regnefeil, så skjønner jeg at hvis vi er her ute, så er vi litt ute på jordet akkurat på det punktet der. Så av sikkerhetsmessige grunner, så selv om det er rett linje, og selv om vi vet at det skal bli rett linje, så det å plotte en 3-4-5 sånne punkter i en verditabell er veldig hensiktsmessig. For hvis dere bare holder dere til minimum til to stykker, og det her er feil, da får dere ikke mye poeng altså. Men hvis dere henter dere inn igjen, så blir jeg ganske happy. Så av sikkerhetsmessige grunner, bruk 4-5 stykker på verditabell. En liten digresjon, når vi skal lage en tredjegradslinje, for eksempel, som typisk kan gå noe sånt her, sånn som dette, da må vi ha ganske mange punkt. Da må vi ha en hel haug med punkt. Og da blir det mye vanskeligere, for da må vi ha et punkt her, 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 og kanskje et bunnpunkt der, litt imellom og et på toppen der. Og sånn, her har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 punkt der nå. Slik at jo mer, jo høyere potensen er på kurva, jo flere punkt må vi ha. Så det letteste er rett linje. Da trenger vi egentlig ikke mer enn 2, men 4, 5 er bra. Har vi kvadratisk funksjon, som er sånn som det her, så trenger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kanskje. For da skjønner vi tegningen at da vil det her bare gå oppover sånn etter hvert. Men der skal jeg hjelpe dere veldig med da, i begynnelsen, for det her er faktisk litt vanskelig å finne ut hvor mange punkt eller hvor få punkt skal vi ha. Så det vil jeg hjelpe dere med. Og hvis dere ser på gamle eksamener, og det kan være lurt allerede nå, her gitt. Dette var vedlegg A. Skal vi se hva oppgaven bestod i. Dette er eksamen i matematikk fra i fjor. Så det er fjorårets eksamen, 18. desember 2013. Dere skal vel ha omtrent etter andre desember 2014. Skal vi se. Vedlegg. Ja, det var i forbindelse med plotting av generalbudsjettligninger. Der skal vi faktisk plotte noen modeller. Og hvis vi går til next, der så står det, i vedlegg A, ikke sikkert dere ser dette her, i vedlegg A finner du to verditabeller og ett koordinatsystem. Fyll ut verditabellene og plott ligning 21 og 24 i dette koordinatsystemet. Altså vi skal plotte denne kurva, som er en LM-kurve, sammen med denne kurva, som er IS-kurve. Og hva IS og LM er, det vil dere lære senere. Men bare se litt på den der. Hva forventer dere av den kurva der? Vil den gå oppover eller nedover? Nedover, ja. Det stemmer. For hvilken verdi vil den skjære Y-aksen, den kurva der? 0,5, ja. Altså en halv. Det er helt rett. Så ser vi på neste. Vil den der gå oppover eller nedover? Det er riktig, den går oppover. Og for hvilken verdi vil denne kurva skjære Y-aksen? Minus 0,25, ja. Er dette, hvilken type ligning er dette der? Første, andre, tredje eller fjerdegradsligning, eller noe annet? Førstegradsligning, hvorfor er det det? Fordi at det er opphøyd i første, ja, men det står ikke noe opphøyd i første her. Det står det bare er. Ja, da er det automatisk. Hvis det ikke står noe der, hvis det ikke står noe tall. Oi, sant, hvor ble det en av?
Oi, jeg mistet en her. Hvis det ikke står noe tall oppi eksponenten her, så mener vi 1. Det helt riktig. Så la oss gå da til vedlegget, og da ser du at jeg har vært snill med dere da, og laget verditabellen, og jeg har laget bare 3 stykker. Og kanskje litt lite, men ok. Jeg har i hvert fall ikke 2 da, har noe litt sikkerhet. Og da skal vi fylle ut den tabellen her, og plotte, og hvis vi ser på fasiten da, så hvis du går inn og ser på fasiten, blir det litt langt å gå da, for jeg har ikke funnet noe å laste den ned. Men da, for jeg tror vi vil lære dere det, gå inn på 20 emner med video. Hvis du går på 44, så er det alle emnene som ligger der. Både de med video og de uten video. Og så bare blar jeg ned til matt 100 der. Og så slår jeg den videoen der. Og så går jeg på materiell for emne. Og når jeg er på materiell for emne, så kommer jeg hit, og da går jeg til eksamen, 900 eksamen. Og på 900 eksamen her har jeg både exam solution, exam solution, exam solution. Og da tar jeg solution på i fjor. Og laster den ned på desktopen. Og så skal jeg bare se på løsningsforslaget. Da ser jeg at først har vi fylt ut verditabellen. Da kan vi gjerne bruke kalkis. Da er det nok lurt å bruke kalkis, for det er så mange tall, og det er ikke så fine tall. Så dette er kalkisarbeid. Og dette er det jeg vil at dere skal kunne med kalkisen, blant annet. Og etter å ha fylt ut den, så tar vi og plotter funksjonen, og da blir resultatet dette. Det er 2 rette linjer som krysser hverandre, og det er et poeng hvor de krysser seg, og det skal vi lese ut av tabellen. Og her krysser de hverandre, får variabelen R lik 750. Så hvis vi gjør, hvis vi går tilbake igjen til ligningen her, så spør jeg, hva er det som er koeffisientene her, og hva er det som er den uavhengige variabelen i denne ligningen her? Uavhengig av variabelen først. Hva er det som er uavhengig av variabelen? Hva er variabelen i en ligning her? Er det noen som husker definisjonen på en lineær funksjon? Da har vi en funksjon f av x. A gange x pluss b. Hva er det som er hva her nå? Er dette der en lineær funksjon, eller er det ikke? Den er lineær. Hva er det som er koeffisientene her, og hva er det som er variabelen her nå, i denne ligningen, hvis vi tar denne først? Hva er det som er koeffisientene i denne ligningen? Hvis vi ser på denne her først. Er det x som er koeffisientene, eller a og b? Hva er koeffisientene? Jo, det er a og b som er koeffisientene, det er de konstantene våre. A, b er lik konstanter. Og x-en da, hva er det for noe? Det er variabel. Variabel. Det kan vi skrive på side. Hvordan side er det på i et sidetall? Ja, hvis vi går for eksempel på side 76, så kan vi skrive på det. På side 76. Her står det at a og b er konstanter, altså koeffisienter kaller vi det også. Så da kan du skrive en pil ned dit nå, sånn som dette, sånn, og sånn hvis du vil. A og B, det er konstanter, det står jo der, også kalt koeffisienter.
koeffisienter. Eller koeffisienter. X-en der, det tror jeg ikke står, så det kan vi skrive på side 78. 76, mener jeg. At x-en der, det er variabelen. For det som står her da, x-aksen, det er på en måte den variable aksen vår. Her er variabel. Variabel. Og her er funksjonsverdi, f. Derfor bruker jeg å kalle det for f som regel, at det er funksjonsverdi. Så det kan vi skrive på her, funksjonsverdi. Eller vi kan også skrive det på her nå, og sette en pil på denne. Her er funksjonsverdien på side 76. Sette jeg pil på den. Og da spør jeg spørsmålet igjen. Hva er koeffisientene i denne ligningen? Ja, så koeffisienten her, skal jeg si høyt så alle hører det, det er det tallet der, altså 0,375, det er tilsvaret vår A-koeffisient, og B-koeffisient, det er bare minus 0,25. Variabelen her er x, og hva er variabelen her da? R, ja. Så du ser at det er x-greia, det er som sagt bare et navn. Vi kunne gjort oss det her. F av R. F av R. Det er ikke noe galt med dette. Så vi må ikke la oss vippe av pinnen, for det at økonomene bruker R som variabel, mens her står det X. Ja, nå er det R da. Navnet skjønner ingen. Og da, hvis vi nå skal finne kryssningspunktet, og det skal vi for eksempel finne analytisk, husker dere at vi gjorde det i en oppgave tidligere. Vi skulle finne når f av x var lik g av x, altså når de skjer hverandre. Og det har vi løst analytisk tidligere. Og igjen så kunne vi spørre på det tidspunktet, kan vi spørre hvorfor, hva er vitsen? Dette punktet her, representere når vi modellerer og antar LS-modellen og IS-modellen, sånn som vi gjør i en oppgave her i generalbudsjettligningen i forbindelse med økonomi, så modellerer dette punktet der den likevekten økonomiske sådanne som et land vil oppnå, slik at det å finne kryssningspunktet mellom to linjer har faktisk store betydninger som gjør at vi kan finne ut ting om økonomien til et land. Og tolkningen her er KER som er revenue, altså inntekt, altså brutto nasjonalprodukt om du vil. Hva tolkningen av parametrene skal ikke lære mer om i makro. At brutto nasjonalprodukt er da 750 milliarder dollar for eksempel. Det representerer et likevekt for et land, økonomisk likevekt, da etterspørsel og tilbud er i likevekt. Og det er interessant for en økonom å finne ut. Og for å greie dette her, så må vi bruke den teorien vi lærte om på tirsdagen, eller hva det var, da vi fant skjæringspunktet mellom to rette linjer. Her har vi allerede spurt om det i eksamensoppgave. Da ser dere hvor hot topic det er, det vi har drevet med allerede i kapittel 1. Neste time så gjør vi øvinger, og jeg skrev ned, tror jeg, på et sted litt lenger ned her, hvordan oppgave vi skulle gjøre, for det hadde falt ut av røde buksene, hadde de ikke det, i oppgavene. Og da skrev vi det her, og jeg som spurte, og da skrev vi, her skrev vi ned alle oppgavene som vi skal gjøre. Så hvis dere ikke har det foran dere,
så slå opp det her på Facebook-gruppa, og så gjør dere dem oppgaven. Greit, da gjør vi øvinga i neste time, så tar vi oss pause.